God dagen alle sammen. Nå er vi tilbake igjen. Det er lenge siden jeg har vært ute og fisket. I hvert fall 2-3 uker. Sist gang jeg var ute og fisket i Norge var jo i påsken. Det var da når jeg fikk den store sjøørreten, min nye PV-en. Etter det så da jeg steg til Danmark. Prøvde meg der. 3 dager fiske. 0 fisk, 0 følgere, 0 napp. Så jeg skal ikke si det var bortkastet, for det var jo en kjempekjekk tur med masse andre fløfiskere. Men litt frustrerende var det så det holder. Etter det så var jeg hjemme og jobbet og ja, gjorde litt sånn små research og prøvde å gjøre meg klar til åpning av fiske i fjordene 1. mai. Men klarte faktisk ikke å komme meg ut før i dag. Ironien her er jo at jeg gleder meg til å fiske inn i fjordene. Men første tur ut er faktisk Jærstranda. Min favorittstrand i dag, som dere sikkert hører og merker, blåser det en del. Men det liker vi. Det er ikke så veldig kraftig vind, kanskje en plass mellom 8 og 10 meter i sekundet. Men det går helt fint. Så lenge vi får fisk, så er vi fornøyde der. Nå er jo tida inn for, hva skal jeg si, vår sommerfiske. Og da liker jeg å være ute på Jærstranda. Og det er bare å komme her, til denne her utsikten. Ja, trenger ikke få fisk her, for å si det sånn. Det er bare avslappende å være ute i naturen og bare nyte det. Men nå tror jeg det er nok snakk. Både sjøen og fisken venter på meg, så får bare sette i gang. Jeg vet ikke om dere hører meg, men det blåser ganske kraftig her. Og ser det som det har blitt store bunnforandringer. Før i tida så var alt dette her, eller i hvert fall før i tida så i fjor, var alt dette her bare stein, rullende stein. Der borte, altså hele den strekningen der var jo rullende stein. Og så var det forholdet sånn som dette her. Men nå ser det ut som at sjøen har jo fått opp det meste ut på stranda. Så nå er det bare sandbunn. Og det ser seg i seg selv. Sjøørreten har ingen plass å gjemme seg der. Så det er litt dumt. I tillegg til det så er det lavt vann. Det er så lavt vann at til og med når jeg kjører intermediate så går han helt til bunnen, som dere ser, så er det fullt med sjøgress og alt. Jeg tror jeg tar et par kast til, og så får vi se. Jeg hadde virkelig store forhåpninger her. Men det ser ikke så bra ut. Når jeg var her i fjor og fisket, så var jo stranda full av de steinene som jeg viste til dere. Ser ut som sjøen var jo så kraftig at så å si, skal ikke si så å si alle, men de fleste steinene har vist kommet opp på stranda der. For det var ingen steiner i fjor på stranda. Det ser ut som de har blitt tatt opp. Det er litt merkelig. Jeg la ikke merke en gang til når jeg kom hit. Jeg var bare glad å komme ut og fiske her. Nå er jo Kjetil på vei, han ringte. Han er jo blitt forelsket eller frelst i tørrfluefiske, så han har lyst til å ta meg på tørrfluefiske. Egentlig så er jeg ikke helt der ennå. Jeg skal kjøre ut. Vi får se. Tenkte jeg skal prøve inn der, på innsiden der.
og så oppover. Så får vi se. Ny plass, nye muligheter, sier de. Nå har jeg fått fiskekompisen min tilbake. Han torvfluekongen må vinke litt. Han begynner der. Jeg begynner her ute. Jeg skal spare meg på den svarte flekken der, litt lenger unna. Jeg vet ikke om dere ser den. Skal jeg følge etter Kjetil innover. Så får vi se. Blir det ingenting her, så vet jeg ikke. Prøver noe annet. Det går første kastet nå. Som dere ser, så er det veldig lavvann. Jeg har intermediate, så må være noe raske inntrekk. Kjetil kjører flit. Så får vi se. Kjøre en rosa imitasjon av reke. Kanskje det er litt feil flua for denne type forhold. Siden det er klart i vannet og prøver noe mer naturlig farge. Ingen følgere kastet jeg 3-4 ganger på flekken. Oi. Ingenting. Yes, folkens, da er vi på vei til tredje plassen på dagen. Helt nydelige forhold. Fuglen kvitrer, Kjetil elsker det. Det er sol, lite vind, rett og slett som det var. Men Kjetil er ikke så veldig positiv. Han vil helst torvfluefiske. Så jeg har fått beskjed at jeg er dårlig i fiske fordi jeg ikke torvfluefisker. Det gjør man ikke for vennene sine. Nettopp. Nå skal vi på tullefiske. Tullefiske, ja. Så denne gangen i dag så skal vi på sjøørretfiske. Men neste gang så går vi på torvfluefiske med Kjetil. Ja, det tuller du meg faktisk. Ja, det gjør jeg. Ses med vannet. Nå har vi vært og fisket her i 10 minutter. Hverken napp eller sett noe fisk. Vanligvis når vi kommer her til denne plassen så pleier fisken å vise seg med en gang. Men denne gangen så har vi ikke sett noen ting. Så jeg tenker jeg bruker ikke veldig mye tid her. Fisker denne plassen ganske kjapt, og så går vi videre. Og denne stranden her er ikke ganske stor. Og stor, så bør det gå ganske greit. En halvtime, maks.
Så går vi videre. Så mest irriterende så det er lavvann. Og er det noe jeg glemmer å sjekke hele veien, det er denne her forbanna tabellen. Hvor tid er det lavvann, hvor tid er det høyvann. I utgangspunktet så tror jeg ikke det har så veldig mye å si, men allikevel. Når du kommer ut og ser at det er ingen fisk, så begynner du å finne masse kyllinger. Kom på tredjeplassen. Min mest givende plassen i vinter. Og når vi kommer ned, så ser vi at stimen med makrell har begynt å bevege seg. Og da er jo Kjetil i gang. Jeg vet ikke om dere ser det, men de er helt der ute nå. De forsvant. Kjetil var for treige. Men vi får prøve nå. Se. Kjempekast, Kjetil. Ser du, de beveger seg der. Ja, de kommer garantert. Ja, ja. Det er 2 stim. Altså, pris. Men er det makrell med etter eller sjøørret? Hæ? Er det makrell med etter eller sjøørret? Begge deler. Men vi må komme tilbake igjen. Da er Kjetil i gang. Fungerer jeg som en guide. Får vi håpe han får en fisk. Det eneste negative her er at han har litt. Han flyter snor. Skal helst ha et intermediate. Og det er før han fisker meg det. Der, ja. Der har vi fisk, men det kjennes ikke ut som sjøørret. Liten en. Men jeg vet ikke om det er. Nei, det er ikke det. Det er torsk eller lir igjen. Det er den andre. Den andre for kvelden. Den er litt større enn den første jeg fikk. Ja, han har jo både hode og munn til torsk, da. Den kjennes ut større. Eller hva? Ja. Plutselig så... Nei! Lir. Hvor dypt går jeg egentlig?
Da er vi ferdige med dagen. Så ut som fisken tullet med oss her. Fikk mye små lyer og små torsk. Så mye vak. Så mye fisk som hoppte og viste seg. Men de vil ikke bytte på. Hverken på min eller Kjetil sin flue. Og det er sånn som Kjetil sier. Du står og skifter flue, og så kommer han og hopper og kødder med deg. Du begynner å kaste, så drar han seg ned. Du tar pause og lar de få hvile litt. De begynner å vise seg. Men kaster igjen, så stopper det. Så neste gang så er det tørrfluefisking, Kjetil. Og da er det Kjetil som er guide, så får vi håpe at han er litt bedre guide enn meg i dag. Så får vi se. Frem til da, skitt fiske, folkens, og vi snakkes.